Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn Jørn Aksnes, og dette livet i nord. Været i dag ikke det verste, men det langt ifra det beste. Sånn ser den ut på utsida i dag, og vi lurer på om at vi skal klare å knøvle oss en aldri så liten tur ut. Selv med overhengende fare for regn, torden, lyn og vind, så skal vi trosse naturen, og så skal vi se om at vi ikke i det minste klarer å trå oss en tur rundt nede på Ness. Det er en veldig enkel og lett tur, så jeg tror vi satser på det. 13.25 er klokka, og vi er vel nede på Ness, og har kommet oss for lengst over i fritidsklær og aktiviteter som har med fritid å gjøre. Nå skal vi skynde oss og frese runden vår rundt her, og så håper vi på at det ikke blir noe nedbør, for vi kommer oss trygt og vel og hjem tilbake igjen, og eller 10 år frem i tida. Ok, kanskje vi trenger litt rønne for 10 år, men det kan gjøre en på nattestid, det kan gjøre. Det var en god idé. Avtale, flott. Vi har en avtale. Da vi kommet oss ned et lite stykke på vei her, skal vi ha oss en aldri så liten kjett med vatten før vi gikk videre, og ikke minst ta og sjekke inn på det her, når vi står oppe Kubergodden. Så er du lokal, så vet du hvor det er. Ellers så langt vi er fantastisk fint, og formen med, vi mersker nok alle de monster muffinsene til Anne, ja. Så note to Anne, ikke flere monster muffins her omkring. Nei. Hvis vi skal ha noe nå, så blir det selleri med gulrot på, for det var noe jeg kom på akkurat nå, og det høres sikkert bra ut. Men så skal vi kjøre til med vatten, og så skal vi gå videre. Noen er ute og flyg. Jeg vet ikke hvem det er for noen, eller hva det er for noe, men noen er det. Jeg vet ikke om jeg klarer å filme det heller, men det er noe. Jeg tror jeg klarer å holde den flyet sånn høvelig på skjermen her. Ikke for at jeg har så stekende så mye å si akkurat, men det er noe der oppe. Jeg vet ikke hvorfor heller det er for å fly i sirkler. Men det er sikkert noen som får å leke at det er krig eller noe sånt. Enten jeg så er de ute på en faktisk øvelse og gjør noe til gangs. Hvem enn de er som har vært og bygd den varden her nede, så har de bygd den alt for langt ned. Jeg tror ikke den kommer til å bli stående i det hele tatt. Men vi har ikke lange betten igjen nå til vi er med gapahuken. Det er det jeg driver på å tenke jeg skulle penne innover til. Været er stort sett det samme. Her er det vært litt grann vind, for å si det sånn. Men ikke mer enn at vi står her nå. Så da skal vi komme oss videre, og før vi blåser 100% vekk her. Jeg ser det er andre som har samme fritidssysslene som det vi har, og det er jo veldig bra det. Så vi er i hvert fall ikke alene. Og er det fortsatt fly som fører å sirkle rundt høyet på oss.
är vi kommit oss tryggt i havn här till porten och här står vi nu och har lite grann konflikterande meningar på vad vi ska göra för något för i den riktningen som är zooma och panna nu menar jag. Där är det vind och nedbör och regn och allt möjligt sånt. Mens hör med. Alltså nu trycker jag 3 gånger. 1, 2, 3. Så flippar vi kameran runt och där är porten och hvis vi går där igen så är det åtskilligt kortare att gå i regnet till vi bilen. Jag lurar på om det är där vi blir och gör. Selv om att vi måste gå lite efter väg. Vi ska överleva det. En annan positiv ting är att vi får testa hur långt det faktiskt är att gå runt här i förhåll till de 6 km som vi går nu går hit till porten och snur. Vi är under den förmeningen att det är längre att gå hit och snu än det att gå runden runt. Men nu ska vi finna ut av det när regnet jagar oss i motsatt riktning där vi egentligen har lust att gå. Men vi finner ut av det nu. Det kommer oss ett lite stycke längre upp i andra vägen här. Tänkte skulle bara ge alldeles lite statusuppdatering. Det började inte regna något vanvettigt. Det kom en skicklig eläng ner när vi var där gick genom porten. Så jag måtte skynda mig att packa kamera och mikrofon och sånt ner så att det inte vart ödelagt. Yes, vi ska investera i ett ordentligt kamera för utendörsbruk så att vi får med oss höst och inte minst vinterstormen i Nord-Norge. Men än så länge så är det nog bara att trö med de kameran vi har och de duger nu ännu så länge det inte regnar så allt för mycket så är det sån hövligt gott beskyttat in i jackan här och men det är väldigt grejt att ha ett här en kamera med gyro så blir det väldigt mycket mer stabila bilder förhoppningsvis nu vet jag. Så langt så verker det i hvert fall som om denne veien er kortere enn å gå strømstrien i revers. Jeg tror vi er faktisk ganske snart fremme med bilen her. Og det kjenner så ut som vi faktisk kunne gått strømstrien for regnet. My. No more. Så, sånn går det med det. Sånn, vi måtte rett og slett bare søke tilflukt i bilen for at det regnet. Men ikke nå lenger. Nå har det gått over. Så det är bara att jobba vidare. Det vi ska ta göra nu är rätt och slett bara att skynda oss hem. Klockan är vid 15.35. Och jo då, det var 2 kilometer kortare att gå runden än det att gå runden till porten och så tillbaka igen. Så nu vet vi det en gång för all. Men det är det som ser på också då. Ja. Och vi pratar med några lokalfolk här och vedkommande kunde informera om ett par snarvägar. Dersom det skulle plutselig bli en floing, sånn som i dag, og en floing, det er når himmelen åpner seg, og det er bare usa ned med regn, så kan det være greit å skynde seg å komme seg tilbake til bilen før man blir søkkbløt. Eller en plass å gå hvis vi bare vil ut og se på skikkelig uvær til vinter. Det var det vi også tenkte. Så, slapp å gå i fjæra. Veldig, veldig fornøyd med det. Men da skal vi putte oss til Skudvik. En aldri så liten og superrask kjøretur, og vi er kommet oss hjem igjen. Været mens vi var nede på Ness var alt annet enn bra. Det regnet, men vi begynner å bli vant med det. Det må vi opp. Det vi skal ta og investere i er regnklær, for på samme måte som når vi investerte i snøfres, så var det ikke noe mer snø. Så regner vi med at hvis vi investerer i regnklær, så blir det ikke regn noe mer. Det var i hvert fall logikken bak det hele. Vi skal investere i ordentlig, skikkelig regnhyr, for å si det mildt. Og så kan jeg jo også legge til å si det at klokka begynner å nærme seg med stormskrett middagstid. Den er 17.30 nå, og Anne har begynt med noe inne på kjøkkenet, så jeg skal gå og høre med henne hva i all verden det er å holde på å styre med.
Så da jeg kommer på kjøkkenet, og jeg synes ikke akkurat dette ser ut som den middagsmaten vi diskutert, men det er mulig, det er bare med. Dessert? Du vet jo du det er dessertdyr. Du vet hva det er jeg bruker å si for noe. Hvis du lar være å kjøpe det, så lar vi være å ete det. Hvis du lar være å lage det, så lar vi også være å ete det. Ja, men hvordan skal du, en millennial, overleve uten dessert? Åh, du skal se, du slanker. Mer sunt. Kanskje det hadde vært noe. Nusj. Jo, det tror jeg. Men hva er det helst ikke det du har på lag for noe? Grøt toppa. Åh. Neida. Sjokoladekjeks. Sjokoladekjeks? Ja. Ja, det var kanskje det mest usunne du kunne lage, men det var nærmere det mest sunne heller. Nei, det spørs om det ikke har med. Med tanke på hvor mange som ligger der borte nå, og hvor mye har du tenkt å lage mange? Det sto at oppskriften skulle holde til 60. 60? Hei, ja, ja, men da har vi nå det her som fremtid i hvert fall. Ja, det kan vi se. Blir du ferdig med det før mat? Jeg håper det. I verste fall så får vi bare sette i ovnen til vi er ferdig med... Til vi er ferdig med... I kjøleskap til vi er ferdig med mat, og så lager vi det etterpå. Det går kanskje også. Mhm. Men da skal Anne bare få lov til å holde på å lage dessert. Jeg gir opp. Men i hvert fall, hun skal få lov å gjøre det, det er ikke det. Og jeg blir ikke å ete den ene og sende, tror jeg. Så nå er vi der på det ene. Jeg ser at du har avansert fra dessert til hovedmåltidet. Til middagen. Pommes frites. Jep. Og vi har noe vi skal ha åt. Ja, det var noe enda bra. Hva er det vi skal ha åt, da? Det... Resten av nuggetene. Jeg trodde det var enda flere cookies. Jeg så det bare under skjermen på kamera her. Det er sånn kylling-svine-nuggets fra Rema. Ok. Så de... Ja, det er greit nok. Jeg har fått gå ut av datoen, ikke sant? Ja, ja. Og så har du rundt om 40 cookies. Så 20 mindre enn det skulle være. Ja, jeg tror jeg laget de litt for store. Jeg tror det er det. Men jeg foretrekk de største laget. Heller flere tugger, flere cookies. Ja, men da skal du få lov til å ete i skje, da. Du skal vel ta ut av komfyren også. Da har de snakket om cookies. Så er de ferdig? Så er de ferdig. Men det er siste batchen med... Jeg beretter med cookies, da. Det er siste beretter med cookies for i dag. Ja, ja. Så håper vi de varer et par dager. Men da skal jeg ta og gå og se om at jeg finner en film, og så løser det problemet. Jeg så det hengte en hale ned her. Nåp, en ratata. Han er veldig glad i å ligge oppe i vinduet her. Men han har... Kunne du ikke bare fortsette å lage den gjennom igjen? Nei, nei, nei. Nei, han må ha den ned, for det at... Jeg vet ikke, for sin skyld. Mens Samira Lili Pussy Pussy, hun har konka ut på gulvet her i kjent stil. Jeg trodde du skulle ha det overordnet ansvaret og sørge for at du må ikke lage mer kalorier her. Nei, du vil ikke prate om det, nei. Nei, nei. Da skal jeg bare meddele at vi faktisk har et mat. Og jeg har trekt for gardinene, og vi har ikke funnet noe på TV. For at vi fikk gjester, og så ble det avglemt. Men jeg kan vise maten sånn som den ble når vi var ferdige da. Jeg kan også vise at vi har et par gribba, skråstrek hyene, sett han ser da. Anne har soterøyt, og ser ut som hun bruker her. Min mat står her, og det var de her kyllingnuggetene pommes frites. Vi hadde litt grann french fries, eller pommes frites krydder da. Og de her gode gamle Idun sine ketchup greier. Men krutt er godt, og fjernkontrollen til airconditioningen ligger der, og jeg lurer på om jeg må sette den over i nødmodus, for vi har 26 grader her inne nå. Og da begynner det å bli litt i varmeste laget for min del, så jeg tror vi skal sette den over i kjølemodus. For således så ser vi at vi ikke får ned den interne temperaturen på kroppen, som er BCT. Står for Body Core Temperature, hvis du lurt. Var ikke det lurt. Sånn, da har vi fått helt på å se frokosten på bordet her igjen. Tror du ikke hun klarer å lure i med noen kalorier? Hun har sett det stående der, som jeg synes de var ganske stor de her når jeg nå ser på det, så for illustrasjonsøye med. Men de ser jo gode ut. Og som sagt, vi har en hemmelig gjest der som har fått litt hun også. Så det er bare katten igjen. Vil tippe at de har løst på noe de også. Da skal vi ta hiv i oss dessert, og så kakker jeg på igjen, så snart det skjer noe av banebrytene ser omkring. Og der var klokka plutselig blitt 23.45. Ja, det ble litt senere enn planlagt. Jeg skal innrømme det var min skyld. Ja. Jeg hadde nok jeg måtte få ferdig. Ja, men det passer jo egentlig relativt greit med å få se det et par episoder med CSI. Få slappe av litt grann før vi skulle finne seg. Ja.
Og du er helt ferdig med det prosjektet nå? Nesten, jeg har en igjen. Og hva det du har helt på med? Jeg har helt på med perk. Ja. Rett og slett perk. Jeg har pratet vel om det her om dagen, at du måtte sette med en symaskin. Ja. Men du er ferdig med den nå da? Symaskinen er ferdig med. Ja. Den jeg har fått knappestolper. Og knapper. Ja, det er ikke verst. Og det har sett en belegg fra Jan. Dermed har jeg klept opp inni. Så den er ferdig. Så nå skal jeg bare strekke litt. Det som er oransjt her skal strekkes i gult. Da blir du ferdig med i morgen da. Forhåpentligvis. Kryss fingrene for at vi ikke får en hel basanger til å gjøre i morgen. Ja. Eller at vi plutselig får besøk, ja. Det kan jo snart tenkes. Sånn sett. Ja da. Som vi sa, klokka er, ja, nå er det blitt 23.50, men tida går fort, og vi hadde som sagt trivelige besøker, og det ble litt rot i planene med det, men det var ikke noe som gjorde noe stort. Vi fikk sett et par episoder med CSI, mens Anne strekket ferdig de små prosjektene sine der, og vi har vedret ut været. Jeg vet ikke helt hva det blir på norsk, hunker in the bunker, for at det regner ute, sånn som det bestandig gjør. Men vi begynner å bli vant med det nå, så ikke noe problem. Så lenge altså det kan bare regne så mye som det vil nå, faktisk. Og så når vi vinter, slår det være snø. For at vi har et par små planer med skiting som skal foregå. Men hvis det ikke blir noe av det, så går det helt greit. For jeg kan ikke gå på ski. Men altså. Med det, så sier jeg godnatt. Takk for at du så på. Da vi ses igjen.